var aldri offside, smelter fra meg, og så vil jo da Kevin si sånn soleklar, og så følger kanskje Gullestad opp med flere meter. Mm. Og da, Tommy, sier du... Kjøpt og betalt. Ja! Og hvem kjøpt og betalt? Dommeren. Som heter... Chris Smalling. Nei, ikke Chris Smalling. Chris Smalling, han forsvarsspiller på United, som vårt lag. Ja. Ikke sant? Mark Clattenburg, det han som kjøpt og betalt. Det dommeren. Det dommeren, ok. Ok? Yes. Ja. Ok. Men det sånn at du alltid gjør sånn som dette her før du skal se fotball med kompiser? Nei, Tommy, det veldig sjelden. Men poenget her at... Det som har skjedd nå at det et hull her. Og det at Kevin og Gullestad, de jo Liverpool-fans. De heier på lag fra Liverpool. Mens jeg heier jo på Man U. Ja. Alene. Og da det fint å ha en wingman. Riktig. Siden jeg i mindre tall, for å skape flyt. Ja. Ja. Og da kommer jeg inn i bildet. Da kommer du inn i bildet. Ja. Og da det jeg som har kjøpt og betalt. Ja, det kan, på en måte det jo det da. Det kan du godt si, faktisk. Ja. Ok, vi tar en kjapp gjennomgang til, bare for å se at alt klart. Ok, okay. Okay. Shoot. Ok. La oss si at, for eksempel, jeg bare lurer på det med gesten. Hva da? Skjutt? Ja, vi snakket jo litt om det med gester og... Men homogest, sorry, vet du hva? Det beklager jeg, sorry. Det ikke noe stress for meg, men det jo Kevin og Gullestad, dette provinsielle folk, liksom. De spiser taffelsticks og er ikke så glad i minoriteter og sånne ting. Mm, okay. Men jeg synes det helt fair, jeg synes det kult. Men det en som homo. Hvem da? Dommer. Ja, nettopp. Ja. Det kommer litt an på kampens utvikling, men på et eller annet tidspunkt i løpet av kampen så det stor sannsynlighet for at dommeren er homo, det riktig. Ja. Mm. Da tror jeg vi sett det. Ja. Så da ses vi klokka fem da, Tommy. Klokka fem. Kulig!